sanger som fyller vår sal, i håp om å høre en høstmadrigal. Til fryd for et lyttende øre. Velkommen til samling fra innland og fjord, fra øst og fra vest, samt fra syd og fra nord, for livlige toner av høre. Vi synger for glede, vi synger til trøst, vi synger fra sjelen hiss dypt i vårt brøst, fra hvilken vi sender vår tone. Og måtte den finne en myk resonans og sveve i tanken som alver i dans i ring omkring sangstemmens trone. Og alle som spiller på et instrument med brennende toner fra himmelen tent skal være velsignet og æret. I sådan kan mennesket leve på ny og prise sin skaper fra vildmark til by, fra fjellet til ytterste skjæret. Og herved så åpnes med disse små ord en aften i toner, besjunget i kor, når høstløvet skyndsomt må falle. De sådan kultur er et livskraftig tegn på styrke og fellesskap i våres egn, og derfor velkommen til alle.
takkan og stortinget trettas. Kamla om hva for et språk som har rettas. Kvenka med kvarka av skuldingar føy. Så svetten de ting sa dem røyk. Ivar Aasen med sin one man show. Yeah. Ivar Aasen med sin one man show. Kvenjan av vegen for linje og døren. Kvenveste storm i den heimlige høren. Kven kunne Garholm få språket sin far. Og Ola få høge at på. Ivar Aasen med sin one man show. Thank you.
mot en klakabø. Eg stogga lufte fese mot Karlsvogn og vinterrødt. Då drog de teppet til side, to kvinner med hvite skau. Eg stod altså nagla i snøden og merka vel snøtt av eg stod at kulden var minus 20 i isane nordasno. Et endeløst blendende glittert og sølvlagde instrument i hendene på artister og folk som var mindre kjent. Fremst ved solistmikrofonen med bøget og puraste gull stod hvit her med glans i øya, sjølvaste Ole Bull. Og atmed sto Louis Armstrong med blenkjande sølvtrompet ved siden av Elvis Presley, så hukra og sång og gret. Bak stod et kjempeorgel med pipe fra 100 land, men da styrde Albert Schweitzer med stødig og sikker hand. Et flygel med kjøl og rorkult, med gullpynt og rær og rik, var tildelt Franz Liszt og Mozart, Franz Schubert og Edvard Grieg. Men bak, på en eplekasse med sølvspente dansesko, sa han som dro dragspelmeljen, Carl Carlsson fra Jularbo. Et kort og 10.000 kvinner stod oppstilt så langt jeg så, og gapte og sång en hymne til sjøfolk om havets våg. Og det som var med i koret var kvinner i hverdagsklet, så lokka og sång for geite, for saue og kyr og tje. Men bakom stod myllarguten som levde i sult og pant, med glittrande haringfela, med strenghet og diamant. Framme stod fatt en val, og styrde med hand og stokk, korfolk og musikanter i atonal himmelrock. Og 150 kvinner med himmelholdt pauka slo en edjande himmelrytme i forte fortissimo. Då såg jeg en mann til slekto, så en gång var tamburmajor, så slo i et solokrescendo på tromme til perlemor. Han tromma en rasande kvervelt og heila sin enkle sjel, så himmelen skolv og riste i 10.000 decibel. Då var det at dirigenten i farten slo støkken i to, og sången og spelet døytes med stilt pianissimo. Tilbakas var vinterrøyto, og du fra en DC-9 som blinka seg vest mot Flesland, da klokken var kvart på ti. Oh.
det var en liten somlehumle. Og somlehumle, hun var alltid i godt humør, men hun var ikke så veldig flink å fly. Og så hadde hun en brodd, den har hun her i dag, og den brukte hun som spyd når høyte på lyft kom. Så får jeg høre om somlehumle. Yeah.
jeg aldri kan takke han nå. Med trygge og feite vei synger han så langt. Så jeg mest da får ei lær om sjå. Jeg kan ikke skjøna meg på slike folk som arbeider svart eller grått. For jeg får ikke glede til å arbeide, da ikke slik som jeg kunne ha fått. For staten han veit nå for beste, og for valutas lunge hånd. Slik at skattene vært i velsigning, for heide, for lekan, for sjel. Ja, jeg skal føre på æra og samvitt på eneste krona jeg får. For staten kan gi meg så mye, for eneste min i år. Ja, staten har passet så få for meg at jeg aldri kan takke han nå. Med trygge og feite vær synger han så. Jeg sitter og tenker på alt jeg har gjort,
Bjørnfjord bekkafar, og gåsunge greine smiler fra nattkalle seljesnar. Da kravla ei blåsvart fløga ei middagbarn vindaugskam, fra langt nord i Huldrefossen led høgrøysta vår alarm. På mønet så stara han og fløyte med vårle kraft, mens voksbrune knoppsjel sprenges til stigande sevjesaft. Der varmest ved vaksne steina i møsa grod sørvend ut, og bortgjømd i bakken blunka ei nypynta kvitveisbru. Da hoppa ei flettejenta i nystripa paradis, og lær imot lyværsprinsen som pusta vekk snø og is. Jeg har byen en sted på landet bra fordi at jeg skulle jobbe og gå om i posen, sant? Jeg har hørt om det var et fint, eller det var fint i noe, så det skulle være som en fin sang og sånn. Vet du så ordentlig god sang? For mannen min, Hjalmaren, han søkte i kor. Det var det ordentlig sønning, altså. Han begynte en gympisk dame, og var blandet dame på hans sang. For han pleide, jeg tror han hadde vært i blandet dame på det. Valdiste seg bare til før han gikk. Så tror han det verste. Og de sønte så flott. Men så begynte han i lapsvognen han skulle, og det var virkelig sånn ordentlig god sang, sant? Dette her med et sånt ørn stiger, og så hadde han jo denne her, som er så kjent, jeg har båret lommelerke, sant? Den var jeg jo veldig fint. Det var sånn, jeg hadde lært opp med her i dag også. Ja. For her i bygden som dere bor i, her er det sanggleden ganske stor. Så snart en unge kan åpne munn, ja, så kan han få plass i kor. For her er barnekor, og kor for kammers, og så er det noe så er kun for menn. Thank you.
Med tønne særlig
den feite jente i spindelslør vandrer i disgrå ro. Solhula nuppas, men natta brenn i ung jente bankande blod. Glad-trøtte jenter i gammel seng strekker de lange bein. Svalende tøy over naket hud, brennende solbrun og regn. Hildra, det er hyggelig.
kjøpt en ny kyr. Nei, jeg går i dag. Han Nilsen i Batjen har kjøpt seg en kyr. En stambok før raukødla, skammele dyr som malka i bøtta i målet. Han kjøpte den selv på en kyrauksjon til Mågen til søskenabarnet til Jon og halvbror til Vika Flestålet. Og kyret fikk navnet Gunillemor 2. Og Nilsen i Batjen han skrytte og lo og sa at det fanns ikke matjen. Og glinsa i håret og skimra og skjein og syntes mest støtt være strigla og rein. Men selgeren visste om matjen. For kyro var redd, og det fløg og klegg og vifta med rumpo rundt høve og legg, da Nilsen satt ute på kratjen. Han var på det ørsken og sleten og lei, for slaget på øynene glødde og svei, og håret var sleit bak i natjen. Men Nilsen i batjen kom på en idé, og trodde at nå fikk han være i fred for slaget mot høve og låret. Han knytte en minebør fast i et band og festa solstasen med fagmessig hand og flaggstikk i rumpeduskåret. Hun tenkte nok sitt, tog Gunillemor 2, om han som var lei når hun vifta og slo mot blodtøste summende sverma. Hun stod der og tenkte mens kleggene stakk, og Nilsen i batjen satt trygg på sin krakk og følte seg sikker. Og skjerma. Men så kom en klegg med et gråvarmål, og dermed så svinga og rumpa og stål, og børen lå langflat i slaget. Og Nilsen så opp og fikk børen træd inn i naso, så blodsprut og vetet og skinn var spredde på bryst og på mage. Et meisterslag der uten seier var, stort mer er det ikke å si om da. Et hole in one, nett så i golfen. Og børen som før en minebør vant, forvandlet til nasabør, brått i en fart. Da sa hun, budei jo til Rolfen. Og da vette rykte Gunillemor 2 sitt våpen tilbake fra Nilsen sitt blod, mens han datt i svimat og kratjen. Og fløg og blinding og vepsa og klegg føg vekk i portyro med snabla og egg og styrde mot Nilsen i bakken. Og Nilsen i bakken lød settast i stand og tråklast og syast med strenge og band, men naso var aldri den sama. Han ropte så løgna salt så et dyr, ibland var det slett ikke ulikt en kyr i et eller annet slags drama. Men premiebeiste Gunillemor 2 fikk dødsdom fordi hun med minebør slo og utvia Nilsen sin nasa. Hun levde sitt liv ifra kalv og til kyr, fra fredelig beist til et valdelig dyr i 4 forskjellige faser. Oh,
stjerner. Før vi igjen hørte juleklokkene time. Nye aktører kunne dukke opp i nyttårskonserten. Og etter den iskalde opplevelsen, så kunne vi krøpe inn i den lunaste kroken og sunge barneviser med de minste. Sjøvelgen ville sett nye gråhår på i høvet på oss. Før våren igjen kom og gjorde seg gjeldende og forandret oss lite grann ifra innerst og til ytterst. Oselvaren, eller kjæresten, om du vet, hadde lagt av blankpusset og fin og bare ventet på å få kjølen ned på vannet. Og over bøene, der var det blommene igjen lagt et fargerikt teppe. Midtsommerkvelden hadde skapt troll og tusser som danset. Og ved fjorden kunne vi sett sola forsvinne og gått i hvile i puter med gulsøm på. Før et skodd dykket teppe igjen